Jeg ser ikke på mine lydverk som musikk. Det mer lydkollasjer, flytende materie, lydlandskap. Det mer den visuelle bilden jeg får I hodet. Jeg ser ikke på meg selv som noen typisk keramiker, jeg vel heller en musiker, frittstående kunstner. Men jeg oppslukt av keramikkens lydpotensiale, og spesielt NTPs produksjon her, hvor det enorme muligheter til å utforske og jobbe I fabrikken. Vi 30 ansatte. Har vært 545 på det meste. På slutten av 70-tallet. Og ja, de fleste I Fredrikstad har et forhold til norsk teknisk porselen. I 2013 så var jeg så heldig at jeg ble invitert av Tulle Eliasson til et prosjekt som het Transformator. Da var det 17 andre kunstnere som var med. Og tanken til Tulla var at vi skulle skape kunst ut av NTPs produksjon. Jeg har nylig fylt 100 år og driver da med porselen. Elektroporselen, ikke til servanter og toaletter og sånn. Det går på elektro og nisjeprodukter våre I dag. Det jo til renseanlegg, filtrislaterne, som har du kanskje fått sett, men som blomsterpottforma. Og det vårt hovedprodukt I dag. Jeg ante ikke hva som ville møte meg her på NTP. Så jeg gikk rundt og kikket I et par uker, hvor det var brente produkter, flytende porselen, og beinhard porselensmasse som ikke var mulig for meg å modellere. Men etter et par uker så ble jeg stående ved konteinerne for avfall for ringer og sylindre. Og så begynte jeg å samle sammen spisse avkapp, farlig avkapp som jeg støpte I hvit betong, som utviklet seg til det ferdige transformatorarbeidet. Og titlen på det var Lethal Assumption, så du antar at verket ikke noe særlig skummelt, men det kan få en dødelig utgang. Jørgen jo en ny personlighet her på, hos oss på en måte. Da. Han litt annerledes enn den produksjonsarbeideren vi har. Han ikke noe typisk kunstner for meg første gang jeg så han. Og han jo litt annerledes kunstner også. Det vel, så vidt jeg har fått med meg, så han jo driver veldig mye med lyd. Så det slår ikke alt han får her, og kjøper, ikke minst. Så litt annerledes. Det energisk pumpende rock'n'roll som min drivkraft, og som driver meg gjennom mitt arbeid. Det påvirker meg mine grep med kunsten I forhold til intensitet, bevegelse, form, aggresjon, uttrykk. Da jeg holdt på min masterperiode, så var det ingen vei utenom å gå innom samtidsmusikk som jeg ikke hadde noe sterkt forhold til. I det hele tatt, men jeg måtte gjøre et dypdykk. Det var en del av prosessen. Og da hørte jeg veldig mye på Arne Norheim, John Cage, Frank Zappa. Og mye av de verkene synes jeg vanskelig å fordøye.
Det var vanskelig å ta inn, men det var solitær av Norheim. Der følte jeg at det var noen referanser som hadde visse likhetstrekk, selv om det ikke handlet om keramisk lyd. I dag så produserer jeg lydverk sammen med Tommy Jansen, som går litt I samme kategorien. Jeg sitter ikke og digger mine egne arbeider I ettertid, men det jeg ser frem til hele den prosessen. Da jeg begynte å nærme meg installasjonene av masteroppgaven min på Kunsthøgskolen I Oslo, så var tanken at jeg bare skulle presentere lyd. Så det var kun lyd som sto I hodet på meg. Etter hvert som jeg fikk hengt opp ringer og installert sylindre og fliser og rør, så begynte tanken å komme på at performance, kanskje jeg skulle prøve å være aktiv, ikke bare at de hang der. Det var ikke noen motor som kunne sette det I gang. Jeg kunne være en koreografisk motor og ta del I utstillingen. Det jeg digger å gjøre å være på en scene eller I et galleri, rigge opp en installasjon. Det den store gulleroten og den hele prosessen som jeg holder på I fabrikken og også I studio med Tommy. Det det som jeg virkelig ser frem til. Etter denne sekvensen her, har det vært kult å gå helt ned på det akustiske. Ja. Hvor du har de rasle tingene på gulvet. Bare det? Ja. Det siste året så har jeg jobbet med mitt nye prosjekt Released Wasteland. Det foreløpig en arbeidstittel. Jeg samler inn et par tonn med keramikk. Og det ringer, rør, sylindere, egen bestillinger som blir reglasert. Det den svarte glasuren til fabrikken som jeg kjører opp på den hvite. Det blir en mørkere produksjon visuelt I gallerirommet I studio. Og jeg tror nok også at jeg personlig kommer å gå I et mørkere område for min egen del, men det skal jeg ikke utdype noe mer om.